Morten Bottens in the house. Jeg bare shippa ut en etter en, og de skjønner jo faen meg ingenting. De er så fette dum, og jeg er så jævlig smart. Det er helt kaos her nå. La familia. In Norway, when you win, everybody wants to lick your ass. Vi byr på oss selv, vi drikker alle under bordet, og vi er... Vent da, vent da. Dørte. Ok, Grunde Myhrer vet hva han snakker om. Ok, paranormal uke på Paradise. Beste uka ever. Ordentlig neonlys på skiltet. Dette er bra, dette er bra. Nå snakker vi. Dette er bra, dette er proft. Hvem som vinner? Nei, jeg håper at vinner. Er ikke det som pølse da? Kan ikke vi bare feste og ha det gøy da? Åh, ikke så mase. Jeg er høvdingkone! Da skal jeg og høvdingen gå rundt og kommandere de andre. Legg deg ned på gulvet, rull deg rundt, legg deg i fosterstilling. Ha, jeg elsker deg! Nei, i dag så måtte jeg rett og slett ta meg en runk. For at jeg klarte ikke å holde meg. Jeg holdt på å sprengtes. Så da måtte jeg gå på do, og så bare gjorde jeg det som måtte gjøres. Altså, nå har jeg tenkt og tenkt og tenkt og tenkt. Jeg har supertenkt. Det må du ta med. Og jeg har bestemt meg for å stå sammen med Grunde. Jo, fordi han er gutt. Og han har tenner. Og jeg vet ikke. Ikke ta med dette her. Nå er jeg drittlei av jentene på hotellet her. For det er ingen av jentene som slår seg litt løs og byr på seg selv, da. Men nå skal jeg på rom med Tele, så jeg håper at hun byr litt på seg selv, da. Hvis du skjønner. Jeg kommer ikke til å ligge med Petter. Vil helst ikke ligge i samme seng engang. Jeg og Andrea, vi har en greie. Det er så flaut! Fy faen, det er så flaut! Ja, vi har en greie. Petter irriterer meg sånn inn i helvete. Jeg er så lei! Jeg er så lei! Jeg er så irritert på ham! I'm a hand in my left bow! I'm a pika pika choo-choo! I'm a potet salato! I got my dick in a taco! Det er ingen som kommer til å stemme på Kevin, for han har spilt så skittent spill her inne. Og jeg har spilt rent hele veien. Jeg vet jeg egentlig skulle sendt til Morten, men han er en så utrolig fin og nydelig, fantastisk person, så jeg klarte ikke. Første mulighet jeg får til å sende ut han andre, så skal jeg sende han på hodet og ramme ut derfra. Så det er disse en små rumpeballene hans. Han er så jævlig smart. Når han Morten ligger og sover, så skal jeg brekke lårhalsen til k***en hans. Og så skal jeg servere den til Triana Iglesias med en liten persilledusk på toppen. Til det ikke å være med meg. Dra til helvete hele gjengen. Det må du ta med.